Tom Hilde. Ikke så gode forhold som Ito, men ikke forhold som de verste de som har hatt verst forhold i andre omgang. Kan man greie 195 nå? Se her, da. Ja, se her, da får han løftet der nede. Meget bra, Hilde! Han har vist seg som konkurransemann. Svak i går, men to gjennomført bra hopp i dag av Tom Hilde. Og den lengden, hva er den? 209,5 meter. Og 18 hos tre dommere. Ja, det blir til to dommere. 18,5, 19 og 17,5 for Hilde. Ja, han har jo hoppet elendig på trening, og så gir han alt når det er renn, og har fantastisk evner til å få til det. Og så treffer han luftet her, ser vi, og da får han et ekstra puff som gjør at han får en kjempelengde. Og det at han ligger så stabilt og stramt i kroppen gjør at han klarer å utnytte også den lufta som treffer der nede. Han får mer tillegg enn Ito, så den førsteplassen skal være grei til nå. Når det gjenstår sju hoppere. Og igjen så er han beste nordmann, 406,6. Han...